Midt i hjertet av India ligger storbyen Nagpur, som betyr slangenes by. Dette er den største byen i staten Maharashtra, og her bor det over 2,5 millioner mennesker. Nagpur er også kjent som appelsinenes by. Her foregår den største handelen av appelsiner. Nagpur har også rykte for å være den grønneste og reneste byen i India. Men her finnes også store slumområder med fattige mennesker. I et av disse områdene bor familien David. De har viet sine liv til å hjelpe de fattige som bor i deres nabolag. Foruten å besøke de fattige i deres hjem, samler de to ganger i uken opp til 70 barn og voksne til gudstjenesten i deres hjem. Men på grunn av plassmangel har de måttet si nei til at de skal komme på møtene. En varm sommerdag i 2001 kjører familien David sørover, og etter 50 kilometer sør for Nagpur stopper de i landsbyen Sambare for å spørre etter vann og drikke. And then they say to us, we are so poor, we need one help, and that is our children doesn't have a school. So they are just playing on the mud. I ukene som de er i Norge, planlegger vi å sette i gang barnearbeid i India. Men først trenger vi faddere som vil stå sammen med oss. Vi lager brosjyre og poster for å reklamere for arbeidet. Den 10. juni 2007 starter vi Haldis Children Home med 22 barn fra landsbyen Sambare. På åpningsfesten kommer foreldre til barna og lærerne på den offentlige skolen de skal gå på. Bygningen vi leier har vi funnet i nærheten av den offentlige skole, og stedet her heter Bahadura. I motsetning til Norge må hver indisk familie betale barna skolegang. Derfor er ikke skolegangen prioritert av familien i landsbyen der barna bor. Gjennomsnittsinntekten for familien i Sambare er 200 kroner om måneden. Show me, dear Lord, how you see me through your eyes, so that I can realize your great love for me. Teach me, O Lord, that I am precious in your sight. As a father loves his child, that your love will never fade, that I can never drive. Når barna våre kommer fram til skolen, tar de oppstilling sammen med de andre barna på skolen. Med samme skoleuniform er det ingen forskjell på fattig og rik. Her er alle sammen like. Barna våre er plassert i de forskjellige klassene ettersom deres alder er. Dette har gjort at vi må gi barna ekstra hjelp med leksene. Og dette året har vi hatt to ekstra lærere på barnehjemmet som har gitt undervisning sånn at barna skal klare å følge med i klassen. I dag blir det terpa på gangetabellen, og i dag er det Avinor som får lov til å regne på tavla. Avinash og familien bor i et lite hus i landsbyen Sambare. Her er det enkle forhold.
Hans far jobber som lastebilsjåfør i det lokale steinbruddet. Og her jobber også de fleste av barnas foreldre med å hakke stein. Steinen bruker de blant annet til veiarbeid. To lead these children to become a good citizen of India and enjoy life like other children. That is our goal for these children. Yes, parents are so happy. When we go to their village, when we enter their village, from their places they wave their hands to us, and then we stop at different places, talk with them, and they feel so happy. They say, we never thought that our children will get such a good care, because when our children sometimes go back and meet their parents, they look so fresh, their clothes are clean, their hair are clean, and they look healthy, their color also changed. So it is such a joy for the parents. They say, we want to send our children in your home. And they say that you people have done a very good thing for us. Now we don't have burden in our heart that what our children will do. Because they don't want their children to go and beat the this stone and get hurt everywhere in their body. And it is such a heat, whole day in the heat, they have to go with their parents. And the elder children, they go and they help their parents. The parents' heart was very burdened, what our children will do. They will lead life like us. So it's a great soothing for their hearts that this work is done for them. So they are very happy and very thankful also. We also like to be with them. They are like our family now. På Hallis Children Home er nå klokka blitt 6 på kvelden, og det er tid for lekser. Under oppsyn av Prem, som er bestyrer, sammen med kona, sitter alle barna sammen for å gjøre lekser. Før kveldsmaten klokka 8 har de også tid med sang og bønn. So there are near about 150 children still, they are not going to school. We are praying for that, and I believe it, God is going to answer all the prayer, and He will do great work in India.